Går det greit, Esborg? Ja, går det fint. Helt siden Kitzbühel-hornet så har det gått jævlig bra. Og mer gøy skal vi ha. Så gikk vi rundt hele området så. Ja. Så var det midt I en seilbanenivå da, for det var jeg skjønte jo ikke språket. Nei, det gjør vi ofte nesten skolen, så var det sykelig en dag, og så kan en periode gå av, og så fikk vi lov til bussen, og så var det stas. Nå ble det motsatt, at nå ville vi ha... Klan, familie og venner og bekjente, som omgir oss I hverdagen til en setting litt utover, utover det hverdagslige. Vi har forsøkt ved denne runden å skape en atmosfære og en tur, opplevelse, utover hva vi har vant I hverdagen. Og vi håper da at vi har lykkes med det. Det titter rundt her nå, så blir jeg egentlig ganske imponert. Fordi her det veldig mange mennesker som jeg kjenner fra hverdagen. Blood, sweat and tears. Og det egentlig jeg ikke kjenner igjen. Ja, Polly, du spør. Og det klart, altså, som jeg bestandig sier, klær gjør mye mål. Jeg så deg og et par andre, nå vil jeg ikke nevne navn på deg, Fred. I går kveld. Så jeg imponert over hva vi har klart å få til her nå I dag. Så. Hjertelig velkommen alle sammen. Nå skal vi spise, drikke og hygge oss. Og utover det så tar jeg vel da rett og slett og gir ordet til nok en gang kveldens toastmaster, Sven Brede. Hei, hei! Egentlig skal du ha en tegnestift I skoen når du blir litt rørt. Det lærte jeg av Gro Harlem Brundtland. Da skal du trykke på den, og så får du noen smerter som gjør at tårene forsvinner. Jeg hadde en fantastisk weekend inntil nå. Og vi bare topper opp hele veien. Vi skal reise herfra I morgen, gå bussen klokken 8:30. Jeg kommer til å vinke mange ganger. Not at least with a fantastic staff in this hotel. They pressed my suit and ironed my shirt today. Gushy! Underholdningsliste, og
sang mine ord, dere som kjenner selskapet her, dette kommer til å bli kjempemoro. For det er litt blanding av taler og litt underholdning. Og da vil jeg også at alle sitter ved bordene, sånn at vi er oppmerksomme mot de som har satt seg på lista mi for å gi det budskapet til vertskapet vårt. Så vær så snill og respekter det. Så egentlig behøver jeg ikke si så mye mer. For jeg vet at jeg kan godt komme om bord i dress og kjole i bussen i morgen. Spiller ingen rolle.